da, Elisabeth. Da det Kjetil Kjenseth fra Innlandet og Tein fra Oslo kan gjøre seg klar. Vær så god, Kjetil. Takk for det, kjære landsmøte. I Norge brukte vi 140 terawattimer strøm i 2021. Det var ny rekord. I Sverige brukte de 139 terawattimer med bioenergi. Det finnes altså et alternativ til strøm. Har vi en strømkrise i Norge? Nei. Vi har en strømsløse krise. Vi har hatt en lavpriskrise på strøm. Vi for sløve på varme, og vi bruker for lite energi på enøk. Jeg har vært med på å kjempe mot NVE, både når det gjelder utbyggingstakt for vind på land. De hadde det veldig travelt. Jeg har vært med på å kjempe for at de skulle være med på å legge mer sol på tak i Norge. Men det brydde de seg ikke noe særlig om, fordi at det en uregulerbar kraft, og det skaper bare problemer i systemet. Men sol og bioenergi det en stor del av fremtidens grønne løsninger. Det gir mer energieffektivitet, det gir mer varme, det gir mer fleksibilitet i et allerede presset strømsystem. Raufoss Industripark i mitt nærområde med over 30 bedrifter og 2500 ansatte har over de siste årene doblet produktiviteten uten å øke strømforbruket. De har bygd fjernvarmeanlegg, de har gjort systematiske enøktiltak, og de har tusenvis av kvadratmeter med tak å legge sol på. Det meldt inn store behov for kraft de neste årene. NVE og Statnett kan fort bli aktøren som kommer til å lokalisere og avgjøre hvor denne industrien skal bygges. Jeg har en stor bekymring på vegne av både klima, natur, næringsutvikling og regional utvikling hvis vi legger alle egga i den kurven at det NVE og Statnett som skal avgjøre det her. Hvem skal få, hvorhen i Norge skal det skje og på hvilke premisser. Her må det politikk til og Venstre må være på banen. Vi på Norges hovedflyplass. Norge var det første landet i verden som innførte krav til biodrivstoff i flydrivstoff. 0,5% i 2020. Allerede neste år har regjeringen sagt at vi skal opp på 2%. Her går det fort i svingen, og Venstre må også henge med her. Det skal bli 17% innblanding i bensin og diesel, og anleggsmaskiner skal også få krav om 7%. Venstre har gått i bressen for å bruke bio i drivstoff. Vi nødt til å henge med og utvikle det her videre. Det her en stor fortjeneste. Vi har fått ned utslippene, og vi nødt til å bruke bio også de neste årene. Halvt minutt. Hydrogen og el, ja, det kommer i tungtransporten, men i dag det 75 000 kjøretøy på veien. Det bare 600 av dem som har nullutslipp. Vi nødt til å bruke bio i denne overgangen. Og det også en hilsen fra Innlandet. Vi har en stor mulighet i dette grønne skiftet, men også vi må få være med på det skiftet. Og bio den store muligheten, men også og det å bygge mer fjernvarmeanlegg, som også kan gjøres i der delen av Norge, hvor vi ikke har så mye skog. Så heng med på laget og utvikle god politikk, og den uttalen som vi har om energi, den må inkludere bioenergi, for det står det ikke et ord om. Takk skal du ha. Da neste inntegnet taler Tein fra Oslo.